come on. Så har jeg glemt når sola er oppe. Nede. Nei, sola er oppe ute. Ordentlig. Sånn. Jeg ser vanligvis når vi spiller om kvelden, men nå er jeg sikker nær skyld. Det er noe ikke stort. Jeg sitter til. Plagsomt at jeg ikke får satt kant til kant akkurat nå. Det ikke helt. Oop.
faktisk. Åh, jeg ser jo ikke noe. Synes du kunne hente deg? Når du har 10, hva trenger jeg for å lage frost resistance potion i denne gryta? Har du satt ut gryta nå? Hæ? Har du satt ut gryta nå? Vi har jo gryta som står ved grillen nå. Ah ja, gryta, ja. Jeg tenkte på fermenter. Jeg satt ut til fermenteren da. Det var jeg ikke. Nei, det var den jeg tenkte på. Nei, nei.
Lost et eller annet. Frost resist. Der. Honning, disto, bloodbag og ice. Ice? Ja, great barf, ice. Oi, ja. Jeg tror vi har det vi trenger for å lage. Nærheten av seng forresten, hvis du har mulighet til å legge deg for å bytte ut i dag. Det er vel dagen snart, men... Sånn.
sikkert det forslutten der, hva faen skjer? Da var Riffermetize på plass. Ah. Unnskyld, det lager stein hus. Jeg fikk bare lagt tre av dem for å løpe, da, men jeg holder det. Ok, hva trenger jeg for å lage mer health potion, så? Den var jo veldig kjekk å ha med seg ut. New blood bags, respirators og death lag. Du følte det, du også? Hva da? Det health potion som var veldig kjekk å ha med seg. Jeg har ikke bygd den så mye, men... Så du har fortsatt igjen? Ja, igjen. Fått seg et hjem. Nei. Mm.
beautiful. Men det trinnet der. Det problemet, det trinn. Hva greia med det? Jeg bare kommer med et forslag. Han setter seg automatisk at det passer her. Ja, men kan du... Hva om du tar til lager... Nei, skjønner du. Er det bjelka, kanskje? Kanskje? Bjelka. Det er bjelka, ja. Jeg må bare ikke ha en bjelke. Ja. Går det bra? Nei, jo grønn.